Tusen takk, president. Hvor lenge de regnskapspliktige skal pålegges å oppbevare regnskapsmateriale, det beror selvsagt på en avveining av mange forskjellige hensyn. Jeg glad, president, at disse sakene blir fremmet som en sak, for Høyres syn går kun på regnskapsoppbevaringen, og ikke de andre sakene i sak 2, som vi ellers støtter, president. Krav til oppbevaringstiden skal jo sikre at dokumentasjonen er tilgjengelig for myndighetene, så lenge det skal være et saklig behov for å kontrollere. Samtidig så innebærer kravet til oppbevaring kostnader for de som er bokføringspliktige, og pliktig oppbevaringstid bør derfor ikke være lenger enn strengt nødvendig, president. Høyre mener at Norge bør følge den utvikling som har vært i Danmark og Sverige, og vi bør redusere oppbevaringstider til 5 år, president. Departementet har derimot på bakgrunn av det materialet som nå foreligger, kommet til at av en eller annen grunn så er det behov for ytterligere kartlegging av kostnadene knyttet til kravene til oppbevaringstid, før det eventuelt kan fremmes forslag til Stortinget om å redusere oppbevaringstiden. Departementet foreslår videre ikke noen endringer i gjeldende krav til oppbevaringstid, til tross for mange rapporter, omfattende høringsuttalelser, som saksordfører president var inne på, ønsker for et samlet næringsliv, og ikke minst en enstemmig opposisjon, og ikke minst også regjeringens egne konkrete målsettinger om redusert administrative byrder for næringslivet. Høyre er derfor overrasket over at regjeringen ikke klarer å ta standpunkt i en sak, hvor konsekvensene åpenbart er mer enn godt nok utredet. På bakgrunn av Stortingets anmodning var departementet, både Skattedirektoratet og Økokrim, på slutten av 2007, om en vurdering av kravet til 10 års oppbevaringsplikt for primærdokumentasjon. Høyre mener derfor at regjeringen må starte arbeidet med eventuelle lovendringer, sånn at det opprettholdes framdrift i det arbeidet, som da tydeligvis har fått fullstendig stoppet opp under regjeringen, president. I Danmark så gjelder som hovedregel krav til 5 års oppbevaringstid. Noen unntak er gjort. I Sverige så ble oppbevaringstiden redusert fra 10 til 7 år, som ledd i den svenske regjeringens forenklingsarbeid. Høyre registrerer at forenklingsarbeid for næringslivet har bedre vilkår i våre naboland, som på disse tidspunktene begge hadde borgerlige regjeringer. For både Høyre og regjeringen har lovet forenklinger for næringslivet med 5 milliarder kroner i løpet av 2013. Og det er veldig vanskelig for regjeringen å klare å nå det, dersom man ikke klarer å gjennomføre de mest opplagte tiltakene, som for eksempel dette forslaget om å halvere oppbevaringsplikten er, president. For regjeringen skriver jo selv at kostnaden knyttet til oppbevaring av regnskapsmateriale, som da må vurderes ytterligere etter regjeringens syn, er beregnet til 631,5 millioner kroner per år. Det utgjør således 2,2% av de samlede administrative kostnadene for bedriftene. I en oppfølgingsrapport om utviklingen i næringslivets administrative kostnader, utarbeidet av Rambøll i november 2009 for regjeringen, angis det at det har ikke skjedd noe som helst i perioden fra 2006 til 2009. I høringssvaret som blant annet NARF viser til at næringslivet til enhver tid holder nå lagret 80 millioner permer med regnskap, og at det bare er 1% av disse bedriftene som blir kontrollert og funnet feil i materialet. Det betyr, ut fra NARF sin måte å telle på, at 40 millioner regnskapspermer hvert eneste år oppbevares til nær sagt ingen nytte. Og dette er estimert altså at det koster 260 millioner kroner for næringslivet. Høyre kan ikke på denne måten se at kostnaden og merarbeidet står i forhold til nytten som staten har av regelverket. Og Høyre mener at regjeringens uttalelse om at det er behov for ytterligere kartlegging ikke er begrunnet fra manglende informasjon, men rett og slett fra beslutningsvegring og intern uenighet i regjeringen. Derfor er det uheldig at nødvendig forenklingsarbeid for næringslivet i beste fall utsettes, og i verste fall nok en gang stoppes opp, president. Regjeringen har hevdet at en ekstern utredning vil kunne ferdigstilles til årsskiftet, og Høyre forutsetter dermed at saken blir behandlet med positiv innstilling i forbindelse med revidert statsbudsjett for 2013. Høyre, Frp, KrF og Venstre har fremmet fellesforslag både som representantforslag, men også som en del av denne saken 2, og jeg ønsker votering i begge sakene og tar altså opp begge forslagene.